Mastery of the Hood. So we're right there. And already going Mangry. Oh. Altså, Zelda starter veldig sterkt. Absolutt. Veldig crispy og kontrollert starten her. Det er da, og det kommer litt i prosent der hvorfor vi kan drive og kombo mer. Det er skummelt. Får ikke drive edgekarten der. Det er farlig, det er farlig. Veldig god punish der med noe... Ja. Nei, det er de sour-upperne der. Det kan kombo så godt på liksom 100 og oppover prosent. Ikke så lett som det ser ut som å få tre svake på den måten og sette opp en kill der. Det var en ganske bra punish av offer. Ja. Her og... Oi, den er... Heldig. Ja. Nei, offer spilte litt for safe, holdt stor avstand til kanten. Da dekker han ikke alle vinkler. Nei. Ser ut som han... Så i hvert fall ut som han misspacet eller litt, men kanskje han hadde... Åh, ja. Her, ja. Bare å F-smashe der. Men Zelda putter på veldig bra press her, og har bra moment, vil jeg si, på starten av matchen her. Og så er det jo, om Art først får en punish, så svir det så klart. Men, Det er det altså. Det er... Ja, sånn som deg. Ja, og Offe er god på de punishene, og er klart å drepe ganske effektivt, så langt i matchen. Ja. Må man rett og slett klare å gjøre det samme med Fox. Det har ikke skjedd helt enda. Nei, det er akkurat det. Veldig... Ja, der er det nok. Han var litt usikker på om han kunne få downeren der, så, sånn, så han bare gikk for safe second fair. Ja, det er lurt. Jeg tror ikke han hadde fått den, eller... Så han kunne ha fast fall double up av downeren, tror jeg kunne funket. Men han ble sånn, enklere å ta fair. Og det gjorde jo 19 absolutt, da fikk stokka likevel. Ja, god option. Game 1 ble veldig decided av punish game der. Vi ser hvordan det utspiller seg i game 2. Om det blir det samme, eller om Zelda klarer å få punishene på mark. For resten er det definitivt. Det var veldig godt nivå med veldig sterk spiller i neutral ellers. Oi, den droppet off der. I kanten. Det er farlig, det er. Oi. Ah. Oi, oi, oi. Litt fløps frem og tilbake fra begge sider her. Det var det. Helt opp med at den første fløben slapp unna med det. Jep. Oi. Han tok det helt meningen, ass. Tviler på det. Det er akkurat å time fra starten av opp i bevegelsen, at da treffer starten der. Ja. Så jeg vet ikke på om han skulle treffe den der. Ja, ja, han timet det veldig bra. Litt fort her, men fortsetter edgeguarden. Nei, jeg... Veldig. Får ikke god nok Waydash ut av skjøren. Nei. Blir ikke noe combo. En kill her da. Oh, ja, den er bra option igjen av Opa her. At Uppien også ikke lot Zelda tekke. Ja. Der, det var helt avgjørende. Ja. Ok, ja. Easy time til Bob Zelda her, men en uphill battle herifra etter hvordan gamet har startet. Ja. Smash er bare unna second up here. Yep. Oh. Klarer ikke å kapitulere. Nei, bra å gå for tidlig opp i der. Ja, ser ut som det kanskje kan være over. Eller Nei. Ikke. Ja. Så kanskje. Oi.
nesten en kill der. En til av de. Så er det bare to slags igjen. Ja. Få se da. Alfa combo. Viktig. Oi, bra tech av Zelda her. Gir seg ikke til tross for deficiten. Jeg trenger litt mer edge guards, egentlig, altså. Jeg føler det... Buffet kommer mye tilbake uten å... Ja. Dette er rappelere scores, så det er beste tre. Så da var det fort over. Jep. Det var altså da 2-0.